Bestefar skal reise. Han sitter i båten sin med kvalrossbarten sin og den svarte hatten og klokkekjede på magen og en svær korg med jordbær har han med. Vi vet ikke hvor han skal. Han vil ikke si noe. Nå dupper han årene i vattnet og sier «Hupp!». Jordbæra har han sett på tofta framfor seg. Når kvelden kommer, kan vi ikke se han lenger. Men vi hører han smatter langt ute på vattnet.